Vi kan ta den samme adressen, men bare for å gjøre det litt vanskeligere. Men likens, så setter vi ikke 22, vi setter 23. Det må vi ha lov til, ikke sant? Filmer undervisningen? Hva? Filmer undervisningen? Ja. Få se hva det blir av det. Hæ? Få se hva det blir av det. Legger du det på Instagram? Hvis det blir noe av det, ja. YouTube. Det er på YouTube. Det kommer på norsk på YouTube. YouTube engelsk. Ja, hvis det blir noe av det. Vi har 194, 192, 168, 24, 18, skråstrek 23. Det betyr at vi nå har 23 bit til nett, i stedet for vi stadig 22, slik at vi må fylle på her med en ener mer. Får vi nå flere, eller får vi færre nett enn vi hadde i stad? Vi får færre nett enn vi hadde. Ja. Hva slags skal vi nå ta hensyn til av disse her, når vi ser på adresser i forhold til masker? Men vi må se på den samme som i stad, ikke sant? At her har vi bare enere, den gjør ikke noe med adressen. Der har vi bare nullere, den gjør ikke noe med adressen, men her har vi en enere enn nullere. Så 24 så har vi var 16 pluss 8. 2, 1, 2, 4, 8, 16, 1. Sånn. Og 3 nuller bak. Og 3 nuller foran. Hvis vi nå gjør de samme summeringer som i stad, så får vi det samme 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0. Det blir andre ord, vi får adressen 24. Slik at nettet er 23. Gatewayen, eller nettet vil fortsatt være 192, 168, 24, 0. Gatewayen vil være hva for noe? 192, 168, 24, 1. Med på det. Men hva vil siste adressen være nå? Hvordan skulle jeg finne hva som er siste adressen? 2555. Ja, jeg ser på her. 1, 2. Med andre ord, vi har 2 nett. 2 minus 1, det blir 1. Slik at det blir 24 pluss 1, det blir 25. Slik at den neste broadcasten blir 192, 168.25.25. Hva vil maska? Hva står det der binært? 254. Nå har vi slått sammen to klasse C-nett til ett. Du kan ikke ta en utregning med 24 til 25 en gang til, så jeg hang ikke. Utregningen fra 24 til 25. Vi fant ut at når vi ser på det som når vi summerer disse bitene, så vil dette bli tallet 24. Ja. Det er du med på. Så ser vi hvor mange nett har vi her. Nå det ser vi på at fra punktet så går vi fram 1, 2. Altså vi har 2 nett. Og 2 nett, går først til 24, så blir det 24 og 25. Eller vi kan si 2 minus 1, altså 24 pluss 1 er 25. Altså vi får, det neste nettet blir 25, eller det øverste nettet blir 25. Vi har her bare 2 nett. Så det vil bli, gateway vil bli 192, 168, 24, 1. Broadcast vil bli 192, 168, 25, 255. Og maska vil bli 255, 255, 254. For vet du hvis du finner ut at du har gitt adressen er 24, for vet at du skal opptatt? Det fant du ut her. Du skal alltid, for det du gjør når du tar den summeringen her, du finner første nettet. Du finner alltid første nettet. Det blir jo det som det... Det blir første nettet, slik at det blir der du starter.
så må du opp. Hvis jeg hadde brukt det, hvis jeg hadde adressen ja, siden du spør vanskelig, så skal vi gjøre det vanskelig. 23. Og så endrer vi den til 22. Sånn. Det er vi tilbake til det samme utgangspunktet som i stad. Hva nå? Jo, vi må fortsatt se på, og da skal det stå en 0 der. Vi må fortsatt se på den bitmønstret der. Og 23, det blir 8 pluss 7. Det blir 16 pluss 7. Ikke sant? Ja. Det blir 1, 2, 3, 1, og så vil det bli 0. Så det blir 1, 1, 1, blir det ikke det? Vi skal ha 23, ja. Ja, det blir 23 der, blir ikke det? Ja. Sånn. 4, 5, 6, 7 og 16, 23. 0 og 1 er 0, 0 og 1 er 0, 1 og 1 er 1, 1 og 0 er 0, 1 og 1 er 1, 0, 0, 0. Hva står der? 16, 17, 18, 19, 20. Ikke sant? Der står det 20. Første adresse blir 192, 168, 20, 0. Skal ta den en gang til. Og 24. Hvordan du finner adressen? Startadressen. Vi tar si at skillet mellom nett og maskin skjer innenfor maska på den tredje oktetten, blir det egentlig å si. Så er det den vi må se på. Da setter vi inn tallet 23 under her. Og det er 16 pluss 4 pluss 2 pluss 1, altså 16 pluss 7, det er 24. Det er 23, så der står det 23. Så tar vi addering binært på den, så vi 0 og 1 er 0, 0 og 1 er 0, 1 og 1 er 1, 1 og 0 er 0, 1 og 1 er 1, og så får vi 0 framfor her. Og ser vi på det bitmønstret som står der, så står der binært 20. Da ser vi det at den første adressen i dette nettet må ha adressen 20. Den siste adressen, da ser vi på hvor langt må vi gå for hvor mange nett har vi nå. 1, 2, 4. Vi har 4 nett. Og 4 minus 1, det blir 3. 23. Og det blir 23. Slik at broadcasten blir nå 23. Så der skulle det egentlig stå 20,1, men der skulle det stå 23. 23,255. Du tar den siste, den er 23 en gang til. Ja. Vi har 4 nett, og det finner vi ut fra å se på her. 1, 2, 4. Det kjente første enen, han har verdien 4. Og når første adresse, eller første nett har adressen 20, så blir det 20, 21, 22, 23. Eller vi kan si at 4 minus 1 pluss 20 blir 23. Men nettverksmaska blir 255, 255, 25. 25, hva var nettverksmaska bli nå? 3. Nei. Skal vi ikke? Tror du ikke du kan ha en nettverksmaska 253? Ja, men må ha minus 3 bort her. Ja, men ikke sant? Hun vil antagelig være 252, ikke sant? Hvorfor det? Hvis du Jo. ser på det du har skrevet der nå. Vi tar 3 fra 255, de får Du har 252. 252 meter. Ja. For faen meg. Men du har skrevet den nye adressen med skråstrek 22, det er litt feil. Det blir rett 22, ja. For vi har 22 bit.
Ja, 22. ble ikke det på den første, når du sprang Vi hadde 23. på det første, i forrige eksempel, da flyttet jeg den maska ut. Så stod det skråstrek 23, for da hadde vi flyttet inn dit. Forrige eksempel. Ja, men nå har du skrevet den nye, altså 192, 186, 23, 18, skråstrek 22. Ja. Plutselig så dukker det opp 192, 186, 20, 022. Ja, fordi at det nettet som inneholder den adressen. Du kan si at vi har et nett som inneholder den adressen der, og det nettet, det starter på 192, 168, 20. Og så ender det på 192, 168, 23, 255. Ja, det er jo Og der ligger da innenfor det nettet. det stemmer nok det.